I 2011 ble det diagnostisert 269 nye HIV-smitter i Norge, 190 menn, 79 kvinner. Folkehelseinstituttet anser fortsatt HIV-infeksjon som en av våre mest alvorligste smittsomme sykdommer, med store konsekvenser for den enkelte og for samfunnet. Blant menn som har sex med menn ble det påvist 97 HIV-tilfeller i 2011, mot 85 i 2010. Dette er det høyeste antallet HIV-positive påvist i denne gruppen noen gang, og representerer en tredobling av antallet i tilfeller i forhold til situasjonen for 10 år siden. Andelen HIV-positive MSM med innvandrerbakgrunn har vært økende de siste årene. Av de 97 tilfellene av smittede meldt i 2011 er det 27 med innvandrerbakgrunn. Av 17 av disse ble smittet etter ankomst til Norge. Omfanget av ubeskyttet sex blant menn som har sex med menn, er betydelig. Samtidig er det en betydelig andel MSM som ikke tester seg for HIV og andre seksuelle overførbare sykdommer, ofte nok. En rapport som Folkehelseinstituttet har medvirket til, viser at 30% ikke bruker kondom ved siste samleie med tilfeldig partner. Denne andelen er høyere blant HIV-positive deltakere. Minst en tredjedel var usikker på sin HIV-status, og kun 56% hadde testet seg for en seksuell overførbar sykdom det siste året. Bruk av alkohol og illegale rusmidler var utbredt, særlig blant HIV-positive som svarte på undersøkelsen. 72 av de norske deltakerne i undersøkelsen oppga at de var HIV-positive. De fleste av disse hadde hørt HIV omtalt på en negativ måte. Studien avdekte også homohets. Nesten 40% av respondentene i Norge hadde opplevd hets det siste året. Dette er veldig alvorlige tall. Norge har forpliktet seg gjennom FNs resolusjon til å redusere nysmitte med 50%. Så i et av verdens rikeste land, med et høyt utdannelsesnivå og en god tilgang til helsetjenestene, så viser resultatene det stikk motsatte enn det forpliktelsene Norge har gjennom FN. Vi har mislykkes. Regjeringens HIV-strategi, som nå er halvveis i perioden 2009 til 2014, har som ett av 2 hovedmål at nysmitte skal reduseres, særlig i grupper med høy sårbarhet for HIV. Aldri før har antallet nysmitter i denne gruppen vært høyere enn i 2011. Delmålene i regjeringens strategi er punkt 1, økt kunnskap, punkt 2, redusere stigma og diskriminering, punkt 3, redusere nysmitte, punkt 4, redusere mørketall gjennom tidlig avdekking og testing. Jeg tør påstå at utviklingen går i feil retning på alle disse 4 delmålene. Ungdom i dag vet mindre om HIV enn på 90-tallet. For første gang er en HIV-positiv som ikke har smittet en annen mann, tiltalt av statsadvokaten etter HIV-paragrafen. Vi har aldri hatt flere nysmitter blant menn som har sex med menn, og Helseutvalget sitt prosjekt om lavterskeltesting av risikogrupper blir hengende i tynn tråd på grunn av byråkrati i Helsedirektoratet. Det er altså stryk, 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 stryk på alle de 4 delmålene i strategien. Det er behov for at HIV-strategien følges opp gjennom både ressurser og politisk oppmerksomhet. Vi må bruke kunnskapen vi har, og sist, men ikke minst, vi må sørge for at tilbud som vi vet virker, igangsettes raskt. Kondom er det mest effektive prevensjonsmiddelet. Det har ingen bivirkninger, det er billig, det hindrer HIV og andre smittsomme kjønnssykdommer, og det reduserer faren for kreft. Et fantastisk virkemiddel å bruke på mange områder. Men hvorfor bruker vi da ikke mer tid og ressurser på å formidle dette til ungdom, for å si det med de ordene, i alle alder? Helsedirektoratet, som har ansvar for disse spørsmålene, foreslår heller gratis prevensjonslegemidler til unge jenter. Hva betyr det? Jo, myndighetene vil promotere og tilby et prevensjonsmiddel som er mer usikkert, ikke hindrer smittsomme sykdommer og kreft, har bivirkninger for jentene som bruker det, og som er kostbare for samfunnet. Men det mest alvorlige er at det tilbys alle unge jenter gratis p-piller, har vi som myndigheter en gang for alle slått fast at prevensjon det er jentenes ansvar. Gutter kan droppe kondomen, jentene tar ansvar. Samtidig som vi står i fare
for at det ikke er nok penger til utdeling av gratis kondomer til risikogrupper og ungdom. Dette henger nøye sammen med arbeidet mot HIV-smitte. Det mest effektive er kondom. Unge gutter må lære å bruke kondom fra de debuterer seksuelt, enten det er med jenter eller med gutter. Og dette henger også sammen med prinsippet om likt ansvar. To som har sex, har like stort ansvar å beskytte seg, enten det er en jente eller en gutt, enten det er en HIV-positiv eller en som ikke har testet seg nylig, eller som har testet seg nylig. Det er behov for å høyne det generelle kunnskapsnivået om HIV og seksuelt overførbare sykdommer. Det beskytter, det reduserer stigmatisering, og det fører til åpenhet. Men vi kommer heller ikke vekk ifra at hoveddelen av nysmitte kommer i klart definerte risikogrupper. Studier av risikogrupper gjør at vi ser at det er klare fellestrekk mellom de som er HIV-positive, som smitter andre, og de som har en atferd som gjør at de blir smittet. Vi er nødt til å etablere lavterskeltilbud om testing og rådgivning der disse møtes. Det vil virke raskt, og med de smittetallene en har nå fra 2011, burde dette være et strakstiltak som helseministeren tar ansvar for, kommer på plass senest i revidert nasjonalbudsjett. Vi må bruke kunnskapen som vi har om de bakenforliggende årsakene til at menn som har sex med menn, smitter andre, og at de som utsettes for smitte, har en risikoatferd som gjør dette. Vi må ikke bare behandle symptomene, men må også gå til de underliggende årsakene. Jeg bruker bevisst begrepet menn som har sex med menn, fordi mange av disse ikke er eller definerer seg som homofile. Psykiske problemer og rusproblemer kan relateres til utfordringer knyttet til egen seksualitet og identitet. Vi ser at en stor gruppe er menn med innvandrerbakgrunn. De kommer fra miljøer som ikke har kommet like langt i aksept av homoseksualitet som det vi har gjort generelt i Norge. Personer som blir HIV-smittet, har dermed i mange tilfeller i utgangspunktet slitt med sin identitet og seksualitet. Det å komme ut som homofil. Så blir de møtt med et nytt stigma, en sykdom som også er forbundet med fordommer og frykt. Undersøkelser som jeg refererte innledningsvis forteller om en dobbel hets og stigmatisering, både for homofili og for HIV-smitte. Vi er nødt til å lære av de som er HIV-positive. De er vår viktigste ressurs i det forebyggende arbeidet. Deres livserfaringer må brukes for å lage nye forebyggingsstrategier. Både for å hindre at noen smitter andre, og at andre blir smittet. Men det betyr også at lykkes vi med å gi HIV-positive et bedre helsetilbud og god oppfølging og hjelp for mer enn smitten, og for de psykiske utfordringene og for eventuelle rusproblemer, så er dette svært viktig for den enkelte og for forebyggingsarbeidet. I dag så dør en ikke av HIV eller AIDS, men med HIV før en har fått AIDS i Norge. Men det må ikke bety at helsevesenet slår seg til ro med at HIV-positive bare har behov for medisinsk hjelp for å holde HIV-smitten i sjakk. De må også få hjelp med de underliggende årsakene som i mange tilfeller førte til at de ble smittet, og hjelp til å takle og leve med en kronisk sykdom. Da må helsevesenet lytte og lære av pasientens erfaringer. I den sammenheng vil jeg trekke fram det arbeidet som Kim Fangen har gjort og gjør som talsperson for pasienter. Da er det et paradoks at det sosialliberale Norge fortsatt har en HIV-paragraf som kriminaliserer HIV-positive sitt seksualliv. Dette er nå satt på spissen gjennom at statsadvokaten har tatt ut tiltale mot HIV-positive Louise Gay, som ikke har smittet en annen person, og som har utført det som en kaller for sikrere sex, som i realiteten er helsemyndighetenes anbefalinger. Jeg er klar over at Syse-utvalget nå jobber med denne problemstillingen, men det er likevel nødvendig å trekke fram dette i denne debatten, fordi dagens straffelov virker mot forebyggingsstrategien og stigmatiserer HIV-positive. Jeg håper at dagens debatt kan være starten på at vi igjen får en sterkt politisk engasjement for å redusere nysmitte av HIV og forbedre livssituasjonen for de som er HIV-positive, noe som i realiteten er to sider av samme sak.